Jaggu kommer helga stormende på den gangen her også. Det er jo så deilig. I dag skal vi lage en skikkelig god, sånn gammeldags cocktail. Da lager vi en Green Ghost. Litt usikker på opphavet til Green Ghost, men utifra ingrediensene og navnet, eller ingrediensene er jo gamle, men navnet høres jo ikke akkurat veldig gammelt ut. Men i hvert fall det vi trenger, det er en gin. Helt normal gin. Og green chartreuse. Og lime. Veldig, veldig enkelt. 3 ingredienser. Og så kliner vi på. Dette er superlett, supergodt og enkelt. Det skal shakes. Det vi pleier å gjøre, eller det jeg alltid gjør når jeg skal lage en cocktail, så skal det jo ikke være is i cocktailglasset, ikke sant? En highball og et rocks-glass og sånne ting er jo ofte is i drinken etterpå, men den her er uten, så er det viktig at glasset får lov til å bli kaldt. Så jeg begynner med litt is i glasset, og for å få fart på det hele, så tar jeg litt vann i også. Sånn. Setter vi den til siden og lar den få lov å kjøle seg ned. Og så, i shakeren, så begynner vi da med gin. 60 med gin. Setter vi tilbake igjen da, som vanlig. Sånn. 60 med gin. 15 med green chartreuse. Det her er veldig urtete, men ikke sånn Sankt Halvard urtete liksom. Men ja, 15 av den. Det var kanskje litt mer enn 15, men skal vi være helt ærlig, så var det litt mer enn 60 med gin nå, tenker jeg. Sånn. Og så lime til slutt. Og der skal vi også da ha 15 da, eller nå siden alt har vært litt mer, så vil vi ha litt mer enn 15 av den her også. Og det er en halv lime er cirka 20. Så der, ungefær, tenker jeg. Og da er det bare å få ristet der, om vi har is i shakeren. Sånn. Jeg ser du, shakeren blir helt isete på utsida. Den er kald den. Deilig. Ut med vann og is fra glasset. Og så oppvarmer den. Vet du hva? Vi kan ikke gjøre rett hver gang, kan vi det da? Her vil jeg dobbeltsile. Sånn. Og jeg kjenner jo selvfølgelig glassene mine. Og derfor jeg lager litt mer enn 60, litt mer på alt, for da passer det akkurat. Og hvorfor vi dobbeltsiler ser du ganske tydelig her da. Der ligger all isen. Sånn, og så kan vi, skal vi pønte den da? Ja, vi gjør det. Vi pønter den med en limeskive. Der. Guri malla. Så da er det vel bare en ting å gjøre da, det er å kose seg noe inn i vakent. Oi. Den er lenge siden jeg drikker. Helt fantastisk, nydelig godt, freskt og... Ja, det er freskt og urtete. Eller kanskje litt sånn limete, kanskje. Og den er rågod.
Den kan jeg bare anbefale. Så uansett hva dere har tenkt å ta i helga, om det så bare er brus, drikk med måte, ta vare på hverandre. God helg.